Da, Rasmus, kan vi endelig ønske velkommen til en ny episode av Genopodden? Det kan vi. Det sverre litt på overtid denne gangen her da. Sånn skjer, sånn skjer. Ja, det var en rekke tilfeldigheter som det stod på en lokal kafé på døra. Vi er stengt på grunn av en rekke tilfeldigheter, så dette var noen tilfeldigheter. Men nå vi så glad for at du her. Ja, takk for det. Ja. Og så har vi en gjest I studio. Ja, det har vi. Vi har nemlig fått lurt med oss Åse Margrethe Sokstad, som spesialveterinær for helsetjenesten for storfe. Og jobber I Animalia. Ja, det stemmer. Kommer rett inn fra klauskjærekurs, var det det? Ja, det har jeg aldri vært på. Spennende. Nei, ikke jeg. Nei? Kanskje det kunne vært noe vi kan kjøre live podcast fra klauskjærekurs en gang. Det kunne vært spennende. Klau har vi faktisk ikke hatt som tema I podden, og det absolutt et tema vi må komme tilbake til. Mm-hmm. Men I dag så skal vi snakke om dyrevelferdsordningen. Ja, dyrevelferdsprogrammet og det veterinærbesøket I forbindelse med dyrevelferdsprogrammet. Men jeg tenkte også, Margrethe, at du først kunne si litt om bakgrunnen for dette her dyrevelferdsprogrammet. DVP, som det... Tre bokstavsforkortelsen heter. Mm. Ja, altså, det jo dyrevelferdsprogrammet som da både kumeirier, Tine, Nortura, KLF og de private slakteria står bak, altså de som på en måte tar imot mjølk og kjøtt fra den norske bonden. Og så det jo en rekke andre som har stilt seg bak, og blant annet Geno, Tyr. Vi har ikke minst bondelaget og bonde- og småbrukarlaget. Mm. Ja, så dette en samlet storfenæring som står bak programmet? Det kan si, ja. Hva målet, hvis du kan si det litt kort med hele programmet? Ja, hovedmålet med dyrevelferdsprogrammet sikre I enda større grad at norske storfe har det bra, så bra som og forbrukeren forventer. Og det også en måte å dokumentere alt det som allerede bra, og en måte å forbedre dyrevelferden på, forhåpentligvis I de fleste besetninger, både de som har stort forbedringspotensial og de som allerede gode, håper vi at det også skal oppleves nyttig. Mm-hmm. Ja, for det snakk om å løfte på en måte, så få alle opp på et akseptabelt nivå, eller et nivå som tilfredsstiller de forventningene som ute I markedet. Ja, det jo den ønsker da, I de som har stort potensial for forbedring på dyrevelferden. Det klart det jo litt sprik der, ute I feltet, så, men... Men det for bonden da, så jo kanskje det mest konkrete I dette programmet, det jo at det skal være et veterinærbesøk, der man skal gå igjennom og vurdere en del områder. Og liksom først, hvor ofte skal dette besøket skje? Besøket skal skje minst hver 16. Måned. Mm. Og det ble bestemt på grunn av at den skulle se litt ulike faser i produksjonen. Gjennom året. Så det altså et veterinærbesøk hver 16. Måned som grunnlaget for dyrevelferdsprogrammet. Og hvilken veterinær det bonden som bestemmer? Hvem som bestemmer hvilken veterinær det som skal komme og gjennomføre det DVP-besøket? Det bestemmer bonden selv. I de fleste tilfeller så vil nok bonden velge å bruke sin vanlige og praktiserende veterinær. Mm. Ja. Og det er noen krav til de veterinærer som skal gjennomføre disse besøkene? Utover at de veterinær? Ja, nei, altså I bunn og grunn så burde de jo holde det, altså at de veterinærer, de med den bakgrunnen de har gode på å vurdere både dyrevelferd og helse. Men det et krav om at de skal gjennomgå et kurs på tre moduler
som de er i ferd med å gjøre nå. Mm. Modul 1 og 2 er klare, og snart kommer modul 3. Ja. Mm. Da skal de i løpet av en gitt frist ha gjennomført det kurset. Mm. Dette her er jo et dyrevelferdsprogram som også både fjørfe og svinenæringen også har hos seg. Er det bygd på samme lest? Er det noe forskjell mellom de tre? Det er en god del forskjeller, men det er mye som er likt av rammeverket. Mm. Det bygger jo på et veterinærbesøk, for eksempel. Mm. Kan du si litt om rammen, hvordan? Det er jo ikke alle, for jeg kan si liksom hvor mange er det som har, en del har jo hatt besøk allerede, hvor mange omtrent er det på? Ja, nå begynner det vel å bli godt over 4000 som har hatt besøk. Så vi nærmer oss vel halvparten av de som skal innrulleres nå. I første omgang så er det jo de besetninger som har over 10 storfe. Ja. Så er det et mål om å få med de med under 10 storfe også, sånn relativt snart. Nå, hele programmet skal rulles ut liksom, i løpet av 2022, men det er strukket litt randre. Så mai 2023 leste jeg nå. Ja, da håper vi å ha innrullert de fleste, ja. Eller at de fleste skal ha hatt besøk. Ja. Mm. Men når denne veterinæren kommer og banker på fjøsøra da, og tenkte liksom, hvordan er rammen rundt dette her besøket, hvordan vil det sånn praktisk bli gjennomført på? Ja, altså det fine er hvis, eller det som er bra er hvis veterinæren allerede når han eller hun kommer til fjøset har forberedt seg med for eksempel dyrevelferdsindikator eller andre data som er relevante for det som skal gjennomgås. Ja, for da tenker du på 10. dyrevelferdsindikator og sett der hvilke områder som er svake og eventuelt må slås litt nærmere etter i sømmen. Ja, og da er jo målet at med gode data så skal besøket kunne utføres mer effektivt. For da kan du være mer målrettet på besøket. Da. Men ja, så det er og det vil være mer nyttig også, for data er på en måte et supplement til det du ser i fjøset. Men det som er viktig å si er jo at data i seg selv er jo ikke noe som skal være negativt for utfallet av besøket og den vurderingen som gjøres der. Det skal bare brukes i positiv forstand. Mm. Men er det en form for noen sjekkliste som der det er liste opp hva som skal liksom gjennomgås på denne runden i fjøset? Ja, altså veterinæren går inn i et skjema og går gjennom, nå fikk jeg helt gjerne til, men det er 17 indikatorer vi har vel, eller 17 spørsmål. Mm. Og skal da vurdere og gi score 1, 2 og 3. Og det er jo på bakgrunn av den dyrevelferdsprogramveilederen som ligger ute på animalia.no og som alle kan gå inn og se på. Og der står det jo beskrivet da, de vurderingen som gjøres og gir både bonden og veterinæren egentlig et godt grunnlag for å kan forvente og som skjer på besøket. Men hvis du skulle ta et konkret eksempel da, og si at du jobber mye med kløv, så kan du ta kløv som et av de områdene. Liksom, rent konkret, hva er det veterinæren da vil se på, og hvordan vil det på en måte gjøre sin vurdering her? Ja, altså når det gjelder kløv, og egentlig ganske mange av de andre spørsmålene, så er det formulert på en måte som er alle dyra jamt over. Så på kløv så er det jo har alle dyra jamt over bra kløvform og er haltfrie. Og det er jo for det at dyrevelferdsprogrambesøket skal ikke ta kjempelang tid. Men samtidig så skal du jo få med deg individer uten å måtte bruke kjempelang tid på å vurdere hvert enkelt individ. Hvor lang tid snakker du om når du sier ikke kjempelang tid? Hva er erfaringen nå? Hvor lang tid tar et sånt besøk ofte?
Nej, altså jeg har hørt litt forskjellig, men vi har et mål om at det skal ta under 2 timer, ja. Og noe kortere tid også, der du har gode data å forberede deg med. Men det klart det veldig avhengig av størrelsen på besetningen, omfanget på produksjon, om det mange bygg med dyr. Og, ja, det. Så det sier seg jo. Men Men da betaler du for eksempel området kløv, altså om det en og annen ku som har noen kløver som kanskje skulle ha vært skøren, så ikke det på en måte utslagsgivende, det på en måte det generelle nivået i besetningen som på en måte gir grunnlag for karakteren. Da. Det skal på en måte være jamt over, og hvis du ser at de fleste har grei kløvform, og det vil du jo også gjerne vite i forkant kanskje, at de har regelmessig kløvskjæring. Nå er det jo nyttig å kunne se litt på rygglinjer på dyra, og se om det er mange som går rundt og halter og sånne ting, og få noen til å gå. Og hvis det er noe som på en måte skurrer etter at du har tatt et overblikk, da, så vil den jo kanskje gå litt nærmere inn på å se på et utvalg av dyra. Kan du nevne andre eksempler på liksom, som viser hvordan dette skjer på andre områder som den går inn på her på? Ja, altså det er jo både såkalte dyrebaserte indikatorer, da, som for eksempel klau og hold og renhet, fryktadferd. Mm. Så har vi også mer ressursbaserte indikatorer, som går på mer liggeplassen, vanntilgang. Mm. Sånne ting som man tenker at er viktig for dyras velferd i fjøset. Da. Ja, for sånn vanntilgangen er jo en ting som er relativt enkel å måle på en måte. Ja. Hvor mye tilgjengelig vatten det er. Ja, det er jo det. Men jeg må jo innrømme at den har faktisk vært litt vanskelig. For det er så mange ulike dyregrupper og produksjoner og ulikt behov da, hos de dyra som skal vurderes. Så der er jo forskriften noe vag, som på en del andre indikatorer. Så vi har måttet jobbe litt med den da. Så den er ikke fullt så enkel allikevel. Så, nei, vann var enkel. Men altså på liggebåsen for eksempel, da, skal veterinæren stå og følge med på og studere, reise, leggebevegelsen her for å se hvordan båsen er, eller også hvor nøye er det på? Nei, jeg tror altså, målet. Ja, nei, vi har jo en indikator som ser på reisebevegelse og ikke for så vidt leggebevegelse, for det er raskere å få en ku til å reise seg enn å legge seg. Og den indikatoren har vi også sagt i veilederen at det er naturlig nok mer aktuell på de dyra som står ligger i en bås. Kanskje ikke så aktuell på dyr på tallet, for eksempel. Nei. Så poenget er at du skal se på hvordan dyret reiser, om det er mye kollisjon med innredning og det slik, og om dyret sklir når det reiser seg, og så videre. Og så vurderer du så liggeplassen, da, for den vet at liggeadferd og storfe er, de har stor preferanse for å ligge. Og der er det jo noen dyregrupper som har krav på å ha i hvert fall mjukere liggeunderlag enn betong. Ja. Mens noen, for eksempel okser, da, fortsatt kan ligge på betong. Disse vurderingene de munner ut i en konklusjon, hva er konklusjonen her? Ja, nei, altså det er jo som sagt sånn at hvert spørsmål vurderes som score 1, 2 og 3. Og da er jo 1 tilfredsstillende, 2 bør forbedres, altså et sånn rådgivningspunkt da. Og på en måte mer sånn frivillig om man vil gjøre noe med det. Det er jo anbefalt å ta det til etterretning. Og så er det score 3, der man tenker forholdet ikke tilfredsstiller den DVP-veilederen sin anbefaling, eller sine krav da. Ja, for da er det et nivå som ikke er akseptabelt i forhold til dyrevelferdsprogrammet. Ja. Hva skjer da i de tilfellene der det er noe som er i den kategorien?
Da vil veterinæren sette oss score 3, og det må bare påpeke at det er jo ikke veterinæren selv som bestemmer at det skal være sånn. Det er veterinæren er på en måte slakteri og meieri av sin forlenget arm. Da. Så det er på en måte de som har vært med å utvikle dyrevelferdsprogram som skal ha bestemt at det skal være sånn og sånn. Og det står jo beskrivet i veilederen. Og da vil det, hvis det rettes opp, så skjer det jo ingenting. Og det er jo viktig at tiltak settes i samråd med bonden, sånn at det er både praktisk gjennomførbart og realistisk, og at også frister er realistiske, så sant det ikke er helt prekært, at et dyr mangler vatten og sånne ting. Da. Ja, for tanken er at dette her, hele besøket, det skal på en måte vare i en sånn dialog mellom bonden og veterinæren, og det er ikke en inspeksjon, eller ikke noen revisjon sånn sett, men det er på en måte en, mer en dialogbasert, et dialogbasert besøk. Ja, det er jo det vi ønsker at det skal være, sånn at den sammen kommer frem til gode løsninger, gjøre både produksjonen bedre og mer... hvis den dialogen er god, da, og den sammen kommer frem til gode løsninger, så vil det forhåpentligvis både bedre dyrevelferden og produksjonen, økonomien. Ja, for det er jo interessant at det kan jo også komme, eller kan det også komme noe positivt ut av dette, både på dyrevelferden, men også for økonomien. Så det er jo på en måte viktig med å ha det som utgangspunkt. Ja. Det er det. Og så vet vi at det er mange bønder som allerede driver veldig godt og som er veldig proffe, så det stiller jo større krav til både dyrevelferdsprogrammet og veterinæren som skal gjennomføre besøket. Men det kan du også få anskuelig gjort her, at du har områder der du ligger over det som er standardnivå. Så du på en måte får litt kredd for at du egentlig er bedre enn det som er kravet. Kan man liksom få en med en stjerne bak, liksom? Kan man... Det skulle være sånn smileys da, som du kunne ha på fjøset. Ja, ja, vi håper jo at i hvert fall anerkjenner at det er bra. Og så har vi jo et spørsmål om det er ekstra tiltak i forhold til det som på en måte er krav i forskriften. Noe spesielt holdforskriften da, som litt er grunn for. Da får du jo på en måte litt sånn... positiv. Ja, og det viser seg jo at mange gjør jo kjempemye ekstra. Det er lengre beiteperiode, det er mjukt gangunderlag, det er kløbørster, ja, det er ku og kalv sammen og der. Så, ja. Men nå etter såpass mange besøk, da går det an å si noe sånn generelt om hvordan erfaringen har vært i for hvordan det fungerer? Altså tilbakemeldingen har jo vært stort sett gode, eller i hvert fall bedre enn frykta, kan man vel si. Ja, for det var en del som hadde pigga ute til å begynne med her, det er vel ikke til å legge selv på. Ja, nei, det er helt klart, og det skjønner jeg, og man kan jo si at dyrevelferdsprogrammet kom jo ikke kanskje i sånn grevens tid, sånn, skal ikke si det, men det var jo mye, mye for bønna akkurat, ja, som er, det økte kostnader på mye da, så det var mye å tenke på. Tilbakemeldingen har både fra veterinærer og bønder, altså mange veterinærer har sagt at de har satt pris på den her arenaen da, for å ta opp ting med bonden. Ja, for det kan jo være en mulighet for å ta opp ting du kanskje ikke har så god tid til å ta opp i et vanlig sykebesøk, for eksempel, der det er litt hektisk og det andre ting, både bonden og veterinæren har det travelt, så her får du muligheter for å liksom, stoppe opp i kalveavdelingen og diskutere litt hvordan ting ser ut og ting som kunne vært gjort annerledes. Kanskje også se muligheter hvis man har hatt et annet besøk hvor man har gått gjennom programmet, og så ser man, ja, men det løste seg jo veldig fint der, og så kan man ta de med seg inn i neste besetning, fordi at det var en smart løsning, og det kunne kanskje vært aktuelt her også, så man vil jo få en mye bedre dialog.
Er det kommet noen, er det noen produsenter som har kommet med noen forbedringsmuligheter allerede liksom inn I programmet, eller er det... Ja, det kanskje mer om rammen rundt det enn selve besøket fra bønder. Så har vi fått litt fra veterinærer, så vi har jo nå hatt en sånn runde med revidering, heter det, av den her DVP-veilederen vår, ut fra de spørsmålene som har kommet opp fra veterinærer. Spesielt. Men ingen store endringer på det, mer sånn justeringer på? Ja, ja, det justeringer og mer presiseringer og på sånt som kanskje har vært litt utydelig, litt tydelig nok da. Ja. Men det kan jo tolkes som at egentlig utgangspunktet var relativt bra da? Ja, vi kan jo velge å tolke det sånn. Vi har jo hatt fortsatt halvparten, over halvparten av produsenter vel. Men det ingen store overraskelser, kan man vel si, da, og det tekniske har fungert. Og det ikke områder her, altså tenkte bare å si indikatorområdet, det noen områder som har overrasket med å være bær enn vente eller dårligere enn vente? Det ikke noen sånne... Det liksom ikke rammen og lik ut av skapet? Nei, da nå har vi ikke helt begynt å gå helt I detalj på avvik. Og sånt, det får vi heller se litt mer på senere. Men nei, ingen store overraskelser der heller, nei. Så nivået generelt bra? Det konklusjon så langt? Ja, det må vi jo se litt nærmere på når vi skal evaluere det her. Da. Men det I hvert fall, ut fra det vi får inn, da, så det ikke... verre enn forventet sånn sett. Og, ja, heller, det for eksempel 85% det vel, da besetningen har jo ekstra tiltak utover regelverket. Så det jeg veldig glad for. Ja, og litt ut på nyåret da, så vil alle ha gjennomført et besøk, eller fått gjennomført et besøk. Ja. Og da kan det hende at vi kan ta en prat senere også, høre litt hvordan evalueringen har vært, og kanskje også at vi kan få invitert inn et par produsenter for å høre om hvordan de har opplevd akkurat denne dialogen mellom seg og veterinær. Jeg synes det er veldig spennende arbeid, og viktig selvfølgelig. Nei, vi jo glad for alle egentlig, tilbakemeldinger vi får, både... kritiske tilbakemeldinger og ros, for da det jo sånn det kan bli bedre. Og det jo slett ikke perfekt sånn det nå, det vet vi. Så. Det blir jo et interessant materiale her, når den har gått igjennom og vært innom alle storfebesetninger, så vil den jo på en måte ha muligheter for å gjøre noen interessante oppsummeringer til hvordan stå her. Ja, Rasmus, jeg synes at nå fikk vi mye god informasjon om dyrevelferdsprogrammet. Jeg har I hvert fall lært mye. Ja, spennende. Ja. Absolutt. Og det jo imponerende at den har fått vært gjennom så mange besetninger. Da. Og hvis den nå litt ut på nyåret har greie å komme gjennom alle, så det jo det kjempebra. Og et veldig godt arbeid som gjort også på vegne av en samlet næring, så... Vel gjort så langt, og så håper jeg at vi kan få lov til å invitere deg en annen gang hos Margrethe. Det har vært hyggelig å være her. Ja, og nå har vi jo fått noen tips til neste fremover podcaster også, sånn med klauhelse og sånn, det skal vi ta med oss. Men akkurat nå skal vi si tusen takk for oss, Rasmus. Det gjør vi. Ja. Og så kan vi si at denne episoden her hører du selvfølgelig både på geno.no og på andre steder som du finner podcastene dine. Og fra oktober så vi tilbake første onsdagen I måneden. Det lover vi. Vi lover. Vi lover. Uten ukers. Tusen takk for oss. Takk for det.